Nå har vi vært og fridykket ute I denne her fantastiske sandlagunen her på Austevoll. Og fridykking, det en helt fantastisk hobby for hele familien. Om du bare har lyst til å oppleve tareskogen og flyte rundt og se på livet fra overflaten, eller om du vil utforske dypet, kanskje med en harpun eller en fangstpose, sanke krabber og skjell, så fridykking en helt super opplevelse her I Norge. Og med enkelt og godt utstyr, så kan vi faktisk holde på hele året uten å bli kald. Og det det ikke mange som tror på, men det gjør vi også. Det kommer faktisk ikke vann inn I draktene våre når vi holder på. Og hvis du synes dette virker interessant, meld deg på et webinar på linken under, så lærer du alt du trenger for å komme I gang med fridykking. God sommer!